og hjertelig velkommen til Alonso-huset og vår helt nye YouTube-serie som skal handle om i all hovedsak hage og hageglede, men også en del om gjenbruk og kortreist lykke i våre øyne da. Jeg heter Hilde. Jeg heter Kristine, og vi er søstre, og vi bor her på Alonso. Og her har vi bodd i cirka 4 år. Og vi må bare si at vi elsker å være i hagen. Det er noe av det beste vi kan gjøre i hele våre liv. Og det har vi så lyst til å dele med dere. Og dele inspirasjon, kanskje dere kan få ideer til egne prosjekter dere kan gjøre, et lite møbel dere kan pusse opp. Ja, rett og slett kortreist lykke. Og aller først så har vi lyst til å vise dere vårt Alonso, som vi syns er en liten perle på jord. Alonso ligger ca. 4 km fra Sandefjord sentrum, helt inntil Riksvei 303 Stokke. De fleste i Sandefjord har hørt om Alonso-krysset. Her bygde rederen Nils Alfred Nilsen Alonso sitt landsted på slutten av 1800-tallet. I den gamle sveitservillaen bor Marius og Kristine med sin sønn Linus. Stedet ble kjøpt da Marius sine besteforeldre gikk bort for noen år siden. I bua bor Hilde. I tillegg har vi 3 katter, noen gullfisker og snart klekkeste kyllinger. Vi kan alle skrive under på at vi trives med å bo landlig. Det som en gang var en stall, har vi valgt å gjøre om til en gjenbruksbutikk. I vår- og sommermånedene har vi et lite planteutsalg, der vi selger både egne stauder og diverse uteplanter. Rundt omkring på tomta har vi lagd mange hyggelige sitteplasser for de som ønsker å besøke hagen vår. Man kan jo innbille seg at livet med stor, frodig hage ser ut omtrent som dette. Men i virkeligheten ser det nok oftere ut som dette. Med spaden i handa og rumpa i været. Torv skal snus, bed skal lages, planter skal deles, krukker skal fylles, busker skal klippes. Alt skal plasseres på riktig sted. Heldigvis løper ikke hagen fra deg. Den er klar når du er klar. Herregud, og den vokser, Hilde. Den her er helt magisk. Ja, det er jo helt vilt. Herregud. Den så dritt ut når jeg plant, eller fikk kjøpt den. Det så ikke bra ut. Nå skal Hilde vise hvordan hun planter i en gammel skuff. Nå har jeg rett og slett laget meg en liten blomsterkasse, eller en balkongkasse, kall det egentlig hva du vil. Men den har jeg laget. Jeg har jo ikke laget den, for det er en gammel skuff som jeg hadde ikke bruk for den lenger. Og noen ganger, så jeg er veldig glad i gjenbruk selvfølgelig, men noen ganger så tenkte jeg at den skuffen her kan få lov å få et nytt liv, og så skal den få lov å dø. Derfor så har jeg bare stappet litt helt vanlig plastikkpose oppi her, og så skal jeg fylle med jord og planter. Så vil den bare kanskje 1 år, kanskje 2, jeg vet ikke. Men så får den lov på en måte å dø da. Men fram til det, så kommer jeg til å få veldig glede av den, som en balkongkasse her. Og da tenkte jeg at jeg skulle ta og plante det her for eksempel da. Det er en kattemynte. Det er en staude. Og det som er genialt med stauder, det er at de kommer igjen år etter år.
Og de tåler frost, de visner helt ned gjerne, og så kommer de opp igjen når de er klare til våren. Så nå skal jeg ta den stauden her. Du ser, nå har jeg finnet et sånt punkt, for jeg skal ha den oppe i den kassa. Dette blir litt størstig. Så da skal jeg ta og dele den i to. Da må man bare være litt, man må være litt røff, rett og slett. Håper jeg klarer det, for her har den stått lenge i potte og fått harde røtter. Men det funket jo bra, ikke sant? Så da kan jeg plante i kassa mi. Det ser litt størselig ut akkurat nå, men det kommer til å bli veldig bra. Her skal dere få møte vår elskede, alt mulig handyman, Marius. Da har vi lyst til å ha et nytt vannspeil, og da har vi den kjempeflotte krukka her sånn, som er en naturlig terrakottakrukke. Og den trekker så mye vann, så hvis du bare fyller den med vann, så vil vannet trekke gjennom i løpet av 2-3 dager. Så det første vi har gjort for at vannet skal bli i krukka, det er at vi har satt den inn med en epoxymembran, som gjør at den blir helt vanntett. Og i vannspeilet vårt så har vi lyst til å ha litt sildring, så vi har en liten vannpumpe som vi har laget med bare en liten gummiknott, sånn at vi skal tre gjennom hullet her, sånn at det blir tett. Og etter at jeg har satt kotten på plass, så må jeg fylle bånd med flytende epoksi, sånn at ikke vannet renner ut. Da vil jeg se, skal jeg telle av ledningen. Jeg skal bare dra ledningen igjennom. Så vi håper at gummiknotten passer. Det så veldig lovende ut. Det som er litt viktig nå, det er at jeg har nok ledning til å kunne plassere pumpa der hvor jeg har lyst til oppi krukka, sånn at den gir det, den krusningen i vannet som jeg ønsker. Da er det litt mye ledning nå, så der har vi den. Da setter vi krukka. Den skal stå. Da er det greit at krukka står sånn cirka vannrett. Det tar jeg litt på gefilen. Og så skal jeg henge pumpa over kanten her. Og så skal jeg blande epoksi som jeg da skal ha i bånden av krukka, sånn at det blir helt tett. Da har jeg blandet de to komponentene med epoksi, og det som er viktig når du skal blande epoksi, det er at du tar det ganske rolig med drillen, sånn at ikke du har høy omdreining. Så skal du blande i cirka 3 minutter. Da merker den at epoksien begynner å bli litt mer fast og nærmere seg.
Da tar vi og går til krukka, og nå ser du at det er litt fukt i bunnen av krukka. Det kan føre til at det blir litt matting av epoksyen, men når du fyller den med vann etterpå, og kanskje noen stein og planter, så vil ikke det synes. Men hvis du er opptatt av at den ikke skal bli matta, da er det viktig at det er helt tørt. Men det gjør ikke noe for meg, så nå heller jeg oppi. Og da får vi et strøkent lag med epoksy i bånd, så nå skal det stå i 7 timer, så er den klar. Se så fint det blei! Her kan vi ha både vannliljer og fisk. Er ganske viktig her på Alonso, det er å bruke ting om igjen. Og sånn som, eller sånn som det her da. Det her er ting som vi har fått. Det er en helt super utestol, men den var feil farge for meg. Så jeg hadde ikke lyst til å ha den ute i hagen min. Og da er jo et ganske billig alternativ å kjøpe seg en spraymaling. Som er, nå er spraymalingen blitt veldig bra nå, så den kommer til å holde lenge. For det jeg tenker på ofte, eller sånn, det der med å gjøre det fint og lage noe, det behøver ikke å koste all verdens med penger. Man kan lage ting til sånn som du vil ha det selv, uten å blakke deg helt. Så sånn som den kurven her også, den var jo sprayet, noen har sprayet den en gang i hvit, men den har begynt å skalle av og blitt ganske sånn trist. Og så har jeg fått liksom dille på sånn type grønnblå farger. Så tenkte jeg, ok, jeg sprayer den for å få den sånn som jeg vil ha den. Tusen takk for at du så på vår første episode av Alonso-huset. Velkommen igjen neste måned.